Vær så god, Nils. Bra, jeg liker den frie debatten her. Jeg har kommet hit på talerstolen for andre gang for å snakke om det som tenner meg aller mest fram til valgkampen. Det kampen for fellesskolen. Og det her viktig. Jeg blir egentlig rett og slett forbanna når jeg tenker på den politikken som Erna Solberg og Siv Jensen ønsker å føre på skolefeltet. Fellesskolen, det grunnlaget til at jeg som student her i Trondheim i dag. I mange andre land så funker skolevesenet på en helt annen måte, der det store forskjeller på kvalitet i enkelte byer og hva unger kan forvente seg i distriktet. Sånn det for eksempel i England, veldig store forskjeller mellom folk, store forskjeller mellom skoler og langt høyere innslag av privatskoler. Jeg sier at vi skal satse videre på fellesskoler, og da må vi samtidig tørre å være ærlige og si at vi har også tenkt å gjennomføre offensive ting. Derfor leverer styret femårig utdanning for fellesskoler, og det vår kampsak for å løfte fellesskoler framover i neste periode.